Har du møtt en prest før? Ja, jeg har møtt biskop før også. Men jeg ga ham litt pes da. Hvorfor det? Nei, for at de var så svake på sin lære og begynte å vie homoseksuelle og sånne ting. Farmen kjendis er godt i gang, og en av de som kanskje har lagd mest bølger i vannet der inne på gården, det er Øde Nerdrum. Sønn til Øde Nerdrum, denne kunstneren vi alle setter så pris på her i Norge, han er denne uken litt ute på tynn is etter min mening. Marte, du har ikke sett dette nå, men nå skal du få lov til å se på dette. Hold på hatten mens du ser Øde Nerdrum uttale seg om homofili og giftermål i kirken. Har du møtt en prest før? Ja, jeg har møtt biskop før også. Men jeg ga ham litt pes da. Hvorfor det? Nei, for at de var så svake på sin lære og begynte å vie homoseksuelle og sånne ting. Øde. Hva? Er du imot homofilt ekteskap? Nei, jeg er imot homofilt kristelig ekteskap, fordi da det betyr ikke noe kristelig lærling. Det er ikke noe vits å ha kirke som han snakker opp. Er du så sjokkert? Det er ikke greit. Nå prøver jeg å samle meg. Det at Øde er imot homofilt ekteskap i kirken er helt grusomt. Det er nesten så jeg begynner å kjenne at jeg blir skikkelig høylytt. Det er sårende, selv om jeg ikke er homofil selv. Det bare er skikkelig vondt. Jeg blir skikkelig lei meg, faktisk. Jeg synes synd på han at han har de tankene. Så om da to gutter er kristne og har lyst til å være kristne sammen i en kirke, så skal du vel for søren få lov til det? Jo, men de kan godt være kristne. Homofile kan være kristne. De kan bare ikke gifte seg med sitt samme kjønn. De kan gifte seg med motsatt kjønn. Man har jo ikke lyst til å gifte seg med det motsatte kjønn hvis man er homofil. Jo da, noen gjør det. Kristendommen, kirken er fanatisk. Det kan man ikke gå vekk fra. Vet du hvor mye vondt som har kommet ut av det? Ja, jeg er helt enig. Og så skal homofile få lov til å gifte seg i kirken? Hva? Nei, ja, nei, det liker jeg ikke, for da ødelegger man en etablert institusjon som betyr veldig mye. Jeg lurer på om du forstår hvor sykt det høres ut. De homofile som har lyst til å gifte seg i kirken, de er veldig merkelige. Fordi det er et homofientlig miljø. Hvorfor har du lyst til å gifte deg i et homofientlig miljø? Øde, skjønner du hvor mange mennesker du krenker og sårer av å si sånne ting? Nei, det skjønner jeg ikke. Nei, jeg skjønner det. Nei, men da har jeg ikke gjort noe galt, fordi jeg skjønner ikke at dette er noe galt. Ja, men det er dumskap. Er det det? Det er det. Det er uvitenhet. Ja, men da burde det vært enkelt å overbevise meg, da. Dumme mennesker er jo kanskje det siste man klarer å overbevise. Ok. Ja, først og fremst må jeg bare si, Anjor, faen, der er du god, ass. Anjor jobber i dette klippet, fordi Øde, han er jo helt ute og sykle når det kommer til dette. Ja, men det er litt sånn som han sier. Ja, han virker jo bare litt sånn dum og uviten. Han er liksom borte. Ja, det er et eller annet med argumentet jeg skjønner ikke homofile som har lyst til å gifte seg der fordi det er et fientlig miljø. Men hvis man bare lar fientlige miljøer være for seg selv og i fred, så vil man jo aldri forandre det. Det er jo sånn her forandringen kommer til Øde. Hvis man går inn i homofile, eller går inn i kirken da, og kjemper for de homofiles rett, ja, så kanskje kirken forandrer seg, endrer seg til det bedre, har fremskritt. Det er jo sånne som deg, eller folk som har den tankegangen som du har, som gjør at verden går mye saktere fremover enn den kanskje burde og kunne. Ja, Niklas, du er jo forlovet og homofil. Ja, har du lyst til å gifte deg i en kirke? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke det, men jeg er heller ikke kristen. Nei. Men hadde jeg vært kristen og følt at det var viktig for meg å gifte meg i kirken, så skulle jeg vel forlovet til det, tenker jeg. Ja, det synes nå jeg. Jeg hadde blitt eitrende forbanna hvis Øde Nerdrum hadde stått der ute og prøvd å nekte meg det, i hvert fall. Ja. Du er vel også enig i dette? Ja, er du gæren? Og det er jo heldigvis lov i dag at homofile gifter seg i kirken. Så det er jo bra at det er sånn, at det ikke er Øde som bestemmer, tenk nå jeg da. Vet du hva? Det er jeg helt enig. Jeg liker Øde på mye, men akkurat her, Øde, her har du en lang vei å gå.